Da har vi en ny oppdatering av Risør kommunes koronainformasjon. Først, vi følger statlig helseråd og pålegg for å unngå å skape unødig frykt og usikkerhet. Folk i Risør forstår alvor i situasjonen. De er positive, kreative, løsningsorienterte. Jeg får mange gode innspill på å forbedre de tiltakene vi har, og også påminninger om noe vi har glemt. Så takk for at dere gir meg tilbakemeldinger, og fortsett med det. Vi har nettopp hatt møte i kommunens kriseledelse. Når det gjelder helse og omsorg, så driver de bra med stor trygghet. Vi er nå i gang med å rekruttere ekstra helsepersonell, og vi ber de som har en helsefaglig utdanning om å melde seg på kommunens hjemmeside, der de skal fylle ut et skjema. Vi ser også på hele kommunens drift og omorganiserer der vi kan, det vil si at vi kan ta folk som har lite å gjøre grunnet koronasituasjonen over på andre områder der det er mye å gjøre. Barnehage, skoler, skolene driver bra, det er digital undervisning som sitter bedre og bedre, til glede både for elever og lærere som gjør en stor innsats. Vi bygger opp dagtilbudet til de som har krav på det. Det er altså barn med foreldre som har samfunnskritiske oppgaver og barn med spesielle behov. Det bygger vi opp og gir informasjon direkte til det det gjelder. Vi er fortsatt veldig bekymret for det lokale næringslivet vårt, og vi følger opp det. Vi minner om at Nav har åpent og løser oppgaver, og de blir stadig flere og stadig større. Bemanningen på Kjenna er ikke så stor som vanlig, altså på kontoret der, men det står telefonnummer som kan ringes, og de fleste skal få den hjelpen de har bruk for. Så Nav er operative på en veldig god måte. Så minner jeg om kommunens koronatelefon 489-97-661, som er åpen mellom 8 og 15, som gir svar på helsespørsmål og spørsmål rundt smittevern og smittespredning. Takk for innsatsen alle sammen. Det er bra vær, så prøv å komme ut en liten tur.